Den norske modellen noe vi veldig stolt av, og det en modell der vi har bestemt oss for å løse de viktigste oppgavene sammen. Betale for skole, for eldreomsorg, for helse i fellesskap som et spleiselag, og da må vi alle bidra. De som har mest må bidra mest, og at vi betaler for dette over skatteseddelen i stedet for å overlate det til den enkelte å betale for pensjonen sin eller utdanningen sin. Det blir et mer urettferdig og dårligere samfunn enn det norske. Dette valget kommer til å bli veldig spennende og viktig, fordi Fremskrittspartiet sier veldig tydelig vi et liberalistisk parti, vi har Reagan og Thatcher som forbilder. Hvis vi overtar blir det markedstenkning på alle nivåer, og det blir en fundamentalt annen måte å styre Norge på. Jeg tror hvis vi skal være ansvarlig for å betale for egen skoleplass, egen omsorgsplass, egen velferd, ikke ha en aktiv arbeidsmarkedspolitikk, så blir kvaliteten i dette samfunnet som nå blir trukket fram, det blir dårligere løsninger. Skal man ta i bruk mulighetene i Nord-Norge og få det til å skje der i fremtiden, så krever det politisk vilje, vilje til å styre, vilje til å få det til å skje. Man kan ikke overlate det til markedet alene, sånn som høyresiden vil. Det er fortsatt enda større behov i eldreomsorgen. Helse-Norge trenger flere sykepleiere og flere leger, og skolene trenger å pusses opp og trenger flere lærere og god undervisning. Vi er stolte av det vi har gjort, men ikke fornøyd enda med resultatene, og derfor er folk veldig, veldig ivrige til å delta, fordi at de ser at alternativet er så dramatisk annerledes. Når internasjonale medier skjer rundt nå i disse krisetidene, som fryktelig alvorlige, jeg tror kanskje ikke vi merker det nok i Norge, både fordi vi heldig stilt og fordi politikken vår har virket, så ser de liksom at den nordiske modellen, den peker seg ut. Og hva er det, skriver Financial Times, en finansavis i forrige uke? Jo, det er åpne økonomier, de må konkurrere, robuste velferdsordninger og små forskjeller mellom folk. De tre tingene ser ut å fungere veldig bra. Vi har nå over 10 000 valgkampmedarbeidere som jobber fra morgen til kveld. Vi har hundrevis av kandidater som står på. Vi skal banke på kvart million dører. Vi skal møte velgere ansikt til ansikt. Vi skal dele ut nesten en halv millioner roser. Og i tillegg så skal disse statsrådene og andre være spydspisser, delta i masse debatter og få fram tydelige forskjellene mellom det samfunnet vi ønsker og det alternativet Fremskrittspartiet Høyre, som ønsker et annet samfunn enn oss.